Og da har dagen du har ventet på kommet. En ny episode av podcast. Sponsorer for året er barbershop.no og Pels Pels. Og da setter vi i gang episode med Skjeggmenn podcast. Inneholder reklame. Velkommen til en ny episode av Skjeggmenn podcast. Hei Morten. God dag, god dag. Hei Ove. Hei. Ja. Hei. Hei. Og hei Martin. Hola. Hei, hei. I dag, gutter, skal vi snakke om fabelvesen. Dette her tror jeg blir en morsom episode. Håper jeg. Skal ikke lage noen forventninger. Tja, hvor skal vi gå videre enn fra dette her, liksom? Fra introen din nå? Ja, Nei, er ikke det noe strike-status og litt sånn? Du, vet du hva, det stemmer jo faktisk det. Jeg er jo vanlig med streiker, ikke det? Jo. Hvordan tror du det ligger an før vi starter med det? Dårlig. Ja, litt dårlig. Dårlig? Ja. Vi får se. Her kommer... Tror du tap? Her kommer ukens streikoppdatering. Og da er det på tide med dagens oppdatering av... Hvor mange streiker har du fått? Den alt for koselig, den der. Ja, den gjenspeiler ikke virkeligheten, den sangen der. Fordi den litt koselig, og jeg synes ikke streiken noe hyggelig greier. Daniel har... 24 streiks. Å, fytt, det halvroa. Nå har jeg ikke arke fra forrige gang, men på YouTube så kan dere se hva jeg hadde forrige gang. Og nå har jeg 24 streiks. Martin, ja. Du har nå 10 streiks. Oi! To siffra. Tatt seg opp, si. Ja. Begynner du å bli god? Ja. Ei, ei, ei. Ove, du har 7 streiks. Yeah. Og Morten, du har 13 streiks. Ja, det er ikke gærent, da. Kan så le, da. Ja, det jo Daniel på en måte, da, men det blir jo deg, da. Så det var jo dagens streik-oppdatering. Håper dere har det bra med det. Men Morten, du begynner vel å ta... Du har jo flere streiks enn Martin da. Hva skjer? Ja, jeg vet ikke, jeg tror jeg har blitt surrete. Surrete? På ja. Dine eldre dager er det du sier? Ja. Så jeg skal prøve å bli bedre i dag faktisk. Ja. Veldig bra, vi prøver. Jeg holder meg liksom veldig langt store bevegelser i stedet for små og kjappe. Se, jeg har jo laget et ekstra bord her ved siden av meg. Er ikke det litt juks? Det er juks, ja. Det er ikke juks. Da skal vi ha bord. Har du kjøtt bord da også? Det har jeg ikke. Nei. Det er juks. Det er juks. Verdig med det. Her kommer What's New Pussycat. What's New Pussycat? Whoa, whoa, whoa. What's New Pussycat? Whoa, whoa, whoa. Ja. Vi har What's New Pussycat. Dette er en spalte hvor vi forteller litt om hverdagen vår. Ove, What's New Pussycat? Ferdig. Ferdig nå? Ja. Nei, egentlig ikke så mye. Jeg har reist litt. Ja. Som vanlig. Hvor har du reist til? Hit og dit. Hvor er det? Jeg har reist til Nes. Jeg har reist hit. Da må du ikke være nesevis. Nei. Ove reiser mer enn jeg får reisning. Oi. Ja, så han er en bereist mann. Har du ikke morabrød? Har du ikke morabrød? Jeg reiser ikke. Nei, hver dag. Da skulle du sagt, jeg har ikke morabrød. Jeg har ikke morabrød. Nei, bra. Nattbrød. Pleier sånn, nattbrød? Nattverd. Pleier å få sånn morgenlevering. Har sånn småkjeks. Oi, oi. Ja, så det er ikke mye som skjer. Nei. Her kan vi hoppe over på... Ja, nei, du driver vel og bygger og står i, ja, du? Ja, men altså, det er jo kjedelig. Du gjør det hver gang. Det er gjort hver gang. Ja. Jeg er ikke sånn som Martin, som liksom forteller. Her har jeg vært jo jobb og spist pizza hver gang. Jo, det blir jo det da. Du var jo en tur innom meg også. Vi var hos deg og hadde møte. Ja, det kan du fortelle litt om. Hva skjer? Nei, vi holder på med den innsamlingen. Mm.
Så vi må prøve å finne ut litt hvordan vi skal gjøre det videre. Ja. Hvordan er gangen for i år? Har du siste oppdatering nå per i dag, selv om denne her blir sluppet litt senere? Vet du? Det vil vi sluppe med om en liten uke, så jeg kan gå inn på... Men vi er ganske... Veldig god podcast. Ganske, ja, men når du kommer med sånne ting, midt oppi... oppi snakkingen din, når du prøver å fylle, fylle tid. Kan vi bare ta sånn cirka, da? Ja. Vi cirka 200 000. Nei, cirka 193.626. Oi, det var veldig spesifikt. Er det noe øre fra eller til da, som ikke du tar med? Nei, jeg setter og vurderer å vipse inn 4 kroner bare for å få det til å bli et rundt tall på slutten der. Men det gjorde du jo sist, og ja. Da regnet du feil, så da, da kom det litt over. Ja, men det var jo ikke der, var det jo noen andre som var der og bare... Nei, vi skal fuck opp det her enda mer. Så vi tok 188.188. Rain Man. Ja, Rain Man. Men du, nå er det jo sånn at det, nå sier vi, var det en strekk her? Jeg vet ikke hvem det var, det var ikke meg i hvert fall. Nei, jeg bare synes jeg hørte det, men jeg skal la det gå. Hva, Ove? Hva faen er det strekket med nå? Nei, det hørte dunk. Nå begynner vi med skittent spill her. Kan jeg forlåte å forklare nå da? Så vi kommer videre i programmet her. Med denne innsamlingen. Ja. Nå har vi sluttet å be folk om å sende inn penger. Nå er det konkurranser i for eksempel Segmentklubben. Kommer det til å arrangere noe på den offentlige siden til Segment etter hvert? Eller er det noe konkurranse der nå? Eller hvordan skal vi få uforstående til å... Da? Gå inn på Segmenten og se. Mm. For det oppdateres hver dag. Eller ikke på klubben eller på hovedsiden? Både på klubben og på hovedsiden. Ja. Det er jo forskjellige bedrifter, sånn skjeggprodukter og sånn, som får en uke hver nå til å ha en konkurranse. Ja. Og vi kan jo kjøre på en i det offentlige også. Ja. Det er jo ikke dumt det. Synes jeg, for vi har lyttere som ikke har skjegg. Og, ja. Og så har vi... Hvis noen vet av en bil som vi kan kjøre med, så har det vært supert. Ja, gjerne firehjulstrekket, for dette skjer på vinteren. Ja. Nei, men det er ikke så nøye med firehjulstrekket. Gjerne Porsche. Ikke for å være kravstor, altså. Oslo Porsche Center, hvis dere hører på, spons. Ja. Mm. Ok. Men må være Cayenne eller noe sånt, da, for du må ha litt plass. Da blir du med på hele turen, da. Ja, da blir jeg med på hele turen. Morten tar seg fri. Ja. Men da skal jeg jo kjøre, forhåpentligvis, jeg skal kjøre hele landet. Ja. Det kan bli artig. Kult. Det blir dritkult. Skal du være med? Nei, jeg har ikke tid. Jeg må jobbe. Jeg har mye ferie til gode, men nå handler det ikke om meg. Ferdig? Ja, det er din tur nå. Er det meg? Ja. What's new? Ja. De som er i klubben vet dette her, da. Men forrige fredag, faktisk. Ikke nå som var, men for oss som... Leveren innut. Mm. Da satt jeg hjemme og hadde hjemmekontor, og så ringer det på døra. Så da har vi høstferie, eller ungen hadde høstferie, så jeg ba Emma, kan ikke du, det er sikkert til deg, ta lukk opp døra. Og hun lukker opp døra, og der står gamle naboen vår, som ikke har hatt kontakt med noen av naboene våre. Og de er godt over 90 år da. De har bodd der i 40 år, har ikke hatt noen kontakt med noen naboer. Ever, liksom. De har aldri vist seg, de vil ikke være med på veilag, ingenting. Så hun står der, og så sier hun at ja, mannen min havnet på sykehus og lurte på om jeg kunne ringe en taxi, for hun hadde ikke nummer til taxisentralen. Så sa jeg, vet du hva, jeg skulle ut med jobben på sånn lønningsspils. Så jeg sa, jeg tar bilen, jeg skal til Drammen, jeg. Så bare sitte på med meg, og så ordner vi det. Jo, tusen takk og sånt da. Og så kjører vi bort til sykehuset, og da sier hun at han ble hentet av ambulans i går, og for meg, og fortalte liksom livshistoria. Vi ble litt kjent, og jeg tenkte, dette her er jo, hun er jo 90 år gammel, og kjempekul dame, og hun forklarte å stå på. Leverer henne på sykehuset, spør hvor ligger da, skal vi kalle han mannen da? Jeg gidder ikke å si navnet, sensurering. Og så, ja, han ligger på andre etasje. Ja. Så vi fulgte henne opp til andre etasje, snakket med avdelingsleder på den posten han lå på, og så sa jeg, når hun skal hjem, min kjære nabo, jeg visste ikke navnet hennes, så ta og ring meg. Ja, det skulle hun gjøre. Og så drar jeg da på lønningsspill, så akkurat det jeg satt meg ved bordet, så ringer telefonen, og da ser jeg fra sykehuset, så tenkte jeg, shit, nå, ja, det var den lønningsspilsen.
så ringer de, og så sier de, hei, er det Daniel? Så sier jeg, ja, det er Daniel. Ja, du, nå gikk han akkurat bort. Og jeg bare, hæ? Ja, han døde akkurat nå. Og hun vil hjem. Jeg bare, ja, nå ble jeg faktisk både glad og lei meg. Glad fordi hun var der de siste timene han levde. Det, vi visste jo ikke han skulle dø. Det var ikke noe som tyda på det. Og så var jeg lei meg fordi naboen min døde da. Så jeg ringer Jane da og spør, kan du plukke henne opp og bla bla bla. Så summa summarum, verdens kuleste dame. Vi har blitt veldig kjent med henne. Vi er da borte titt og ofte. Vi blir bedt på kontrø, te, havrekjeks, mokkabønner. Og stått på. Mokkabønner, det er. Ja, det er dritt godt. Ja, det er godt. Men hun er 91 år. Mannen ble 93. De hadde planlagt å bli 100 år sammen. De har vært sammen i 70 år, har de vært gift. Ja da. Og jeg har lært så mye, og hun er en dame. Og jeg har sagt det til henne også. Hvis det hadde vært en annen tid, hvis hun hadde vært yngre eller jeg hadde vært eldre, så hadde jeg prøvd meg på, for å være helt ærlig. Det tar seg ikke ut å gjøre det nå. Det gjør ikke det. Og det ser litt rart ut at jeg skal da hive meg etter hun også. Men jeg har spurt Janne om jeg kunne gjøre det så vi får arv. Litt mer penger. Jeg har alltid gått med penger. Ja. Janne sa, da skal jeg 75%. Da sa jeg, never mind. Så det er what's new. Naboen min er rett og slett død. Jeg har blitt kjent med Enka. Hun er verdens kuleste dame. Det var bra gjort av deg også. Det er ganske vanskelig å være den mannen. Det er det. Ja. Og de hadde jo barn da, det er litt brokete fortid der, litt vondt blod som det heter. Så det var litt vanskelig å få tak i barna, så jeg begynte å rulle i gang, for det er noe som heter gravferdsloven eller noe sånt, noe hvor du egentlig skal, innen 10 dager da, så skal det liksom skje ting med liksom at den skal stelles og enten kremeres eller gravlegges og bla bla bla. Så vondt sagt, han kunne jo ikke ligge på kjøla der frem til vi fikk kontakt med sønnet. Så jeg har da satt i gang prosessen, så jeg er egentlig nå ansvarlig for urna hans. Oi, sånn. Ja. Så det, men den retten sier jeg fra meg, for nå har vi fått kontakt med sønnet. Så jeg har sagt i begravelsesbyrået at sønnet skal selvfølgelig få lov til å ha ansvaret for urna til sin far. Mm. Ja. Uansett vondt blod. Det er ikke noe vits å være drittsekk der. Det er ikke det. Nei. Nei da, så hun er veldig takknemlig. Ja. Karma-poeng. Absolutt, det er stor respekt. Ja. Veldig bra. Tusen takk. Tusen hjertelig takk. Morten, ja. Hva synes du? Ja, det er litt av hvert, men det nyeste er at jeg ble litt inspirert av deg faktisk. Oi, av meg? Av, nei, egentlig ikke. Ikke av deg, men av tingene du har. Oi. Fordi du har en sånn der svær sånn der dataskjerm. Ja, det er ikke bare den som er svær. Nei. Er det tastaturet som er svært da? Ja, men det er den ble jeg litt sånn seksuelt opphisset av da. Ikke den andre. Ja. Okay. Men så da gikk jeg til innkjøp av en sånn der widescreen. Gratulerer! Som jeg koblet på Mac'en. Ja. Og at jeg ikke har gjort det før. Det er 49 tommer eller? Nei, 34 tror jeg. Ja. Men jeg får jo masse sånne, masse. Mange bilder. Eller, ja. Så det er mye bedre å jobbe på sånn da. Har du kjøpt en sånn at det er nok oppløsning så du kan spille på den også? Nei, men jeg spiller jo ikke. Det er jo det, men jeg spiller det, ikke. Det er mye bedre å spille på en sånn liten skjerm. Enn på 65-tommeren? Ja, det er det. Du får mye mer. Størrelse betyr ikke alt, Morten. Nei, det er sant. Nei, nå har du hørt feil, Ove. Det kommer an på hva du spiller på da, for det er PlayStation og Xbox, det er ikke sånne skjermer. Jeg har sett tissen til Morten, og den er ikke 65 tommer. Nei. Det får virkelig håp for Kristensen der, at den ikke er. Nei. Martin? Jeg har vært på tur til Oslo. Hei! Ja, hei! Ja, sammen med dere. Ja, det er sånn. Den turen, ja. Ja, vi har vært på Pels, på Via. Åh. Yes. Så jeg har klippet meg. Du tok nesten hele 70% av skjegget, vel? Ja, du tok hele manken, du. Vi kjørte litt likt, vi. Ja, vi gjorde det. Du også tok av. Det var utrolig kult å komme dit og bli pampered. Pampered. Mm. Behandlet som en mann. Hva sa du? Å bli behandlet som en mann. Ja, det ble vi absolutt. Men det aller beste med hele turen var jo det vi gjorde når vi var ferdige der. Eller det var ikke beste med turen, da, men vi dro på en ikke navngitt restaurant og spiste pizza.
Ja da. Og det var godt. Og drakk hva lesket vi oss med? Pilsnerøl. Øl. Lagerøl faktisk. Lagerøl, ja. Lagerøl, ja. Og så fikk vi jo gått ganske lang tur. Det var ikke lang tur. Det var lang tur. Når den er sulten så er det vi var innom to butikker som var nedlagt. Butikker? Altså, to restauranter. Ja. Begge var nedlagt. Og da begynner sulten og... Jeg var irritert når vi kom på Rådhusplassen. Ja, det var langt å gå. Hvis det er noen som skal på det som ligner, ordlyden ligner på pappas pizza, ja, på Aker Brygge, ja, så er ikke den der mer. Nei, den er borte. Skiltet er der, men sjappa er borte. Da måtte vi gå i mange flerfoldige minutter. Ja, altså, jeg har jo sånne skritteller på telefon og sånn. Ja. Åja, jeg maksa ut maksa? Error, står det. Too many steps. Yes. Maksa ut skritteller. Ja. Jeg hadde 103% av skrittmålet. Oi, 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 oi. Ikke noe å klappe for. Jo, det er det. Men dere, hva syns dere om Pels Pels Via? Det var verdens beste sted. Det ligger veldig fisefint til i Vika. Ved siden av House of Oslo, er det det til? Det er vel det nye bygget som heter Via, det? Ja, det heter Via, men det er også litt vanskelig å finne. Hvis du ikke vet hvor du skal henne. Ja. Så jeg kan det være litt vanskelig å finne. Men ja, du kan jo gå inn ifra gata. Rett ifra gata. Ja. Men du, går du inn ifra, jeg husker ikke hva gata heter, men går du inn ifra menybutikken eller parkeringskjelleren, ja, så må du liksom inn og ut og så inn igjen. Og så er det tre heiser og alle bare går til ikke dit du skal. Jeg og Martin og Ronny og André var jo med. Vi kan fortelle litt om det etterpå, men vi fire testet heisene. Alle sammen, skjønte ikke noe som helst. Tok heisen opp og så tilbake der, og så gikk vi neste heis og gjorde det samme. Og så enda en heis, tror jeg. Ja, det er tre heiser. Morten, husker du hvor lett vi kom oss fram? Ja, jeg følte etter OV. Vi gikk opp trappa. Lurt. Ja. Men det var, jeg synes det er en av de beste Pels-Pels-sjappene, altså. Det var helt nydelig når vi kom inn. Og vi har filmet alt vi hadde med oss, der Ronny og André kommer inn. Sånn, ja. Faen! Bra jobba. Der kommer, jeg har ikke lyden, men skal vi se. Der kommer Ronny og André inn. Ronny Coolcat og André Beckerød. Der er det, tror jeg. Yeah. Ja, hei gutter. Hei dere. De var filmcrew. Ja. Og filmet dere bilder og stod på. Leker ikke. Tusen takk. Tusen hjertelig. Og vi kommer til å lage en lang YouTube-film. Kommer du til å lage det? Ja, jeg kan lage det. Ja, bra. Eller nei, vi deler litt på det. Okay. Men jeg skal lage en del ting jeg også av det. Og vi legger ut på YouTube, på Skjeggmenn podcast, så får du se, fordi vi fikk eksepsjonell behandling av Maurizio, etternavnet klarer jeg ikke helt, Saccaccio. Det er sikkert dyktig. Italiener i hvert fall. Han er en av de dyktigste barbererne i Norge. Ja, helt rått. Og han daglig leder av Pels Pels Via. Sinnssykt hyggelig, og han forklarer masse om det han gjør da, på film. Om produkter, og om hva han gjør, og hvorfor, og alt mulig. Og ikke bare det. Han spurte flere ganger, how do you want to have it? Ja. Jeg lurer på om han har hørt på podcasten, og hørt på... Han snakker jo, han kan jo ikke norsk, det. Nei, kan han ikke. Ja, jo, han kan kanskje. Ja. Han sa han bruker å høre på den av og til. Ja, men jeg bruker han egentlig fast, og han er veldig sånn flink til å finne ut hvordan du vil ha det. Kommunikasjonen, det er jeg helt enig i. Han spurte meg, hvordan vil du ha det? Så sa jeg, nei, nå er jeg vant til å køtte i dalen og noe greier. Dere kan se det på YouTube sikkert. Vi filmet når vi klippte oss. Men han liksom spurte pent, og jeg forklarte litt. Og så sa han, ja, ok, så tok han en kam i skjegget mitt. Og så sa han, ok, if you cut hair. Og jeg bare, cut every hair, ja, ikke sant? Så det... Just cut, ja, you. Det var god kommunikasjon. Det er en av de beste barbærene jeg har vært hos. Ja, jeg er faktisk enig. Og så fint det ligger til da. Vi tok ganske mange kule bilder der. Ja, ikke bare at det er fint. Arkitekturen er sinnssyk. Ikke bare at det er fint utvendig, men når du kommer inn i salongen, så var han veldig stilren. Det var ikke produkter over alle veggene, eller bilder over alle veggene. Det var malt i blått. Ja, blått. Ja, det var blått og brunt. Brunt, takk. Det var tøft. Og så var det en vegg med produkter, en vegg med masse sammenrullet håndklæ, og seks stoler eller noe sånt. Seks stoler?
Seks stoler. Ok. Seks husker, mener du? Ja. Ja. Så, nei, det var kult, dit skal jeg tilbake. Altså. Ja. Det, ja, det skal jeg. Det var, nei, jeg gleder meg til den filmen, fordi vi har jo ikke sett den selv. Mm. Men det jeg bommet på litt, jeg skulle si at et triks for å ikke få nupper på huet, og så er jeg så dårlig i engelsk, så jeg sa... Nipples. Nipples. Nipples, ja. Så han vet du bare, ok. What? Nipples on my head. Yeah. Ja, men jeg var ikke helt ferdig. Nei, ok, fortell. For når jeg reiste hjem derfra, ja, så kom naboen våre hjem til oss. Og så drakk vi masse øl og vin og sånn, og så lagde de sånn italiensk pizza. Så jeg kjørte dubbel pizza. Du hadde dubbel runde? Ja, ja, ja. DP? DP. Så det. Det er bra. DP. Skal vi hoppe over til dagens tema? Ja. DP. Åh, faen meg, gutter. Ja, ja. Kjøre DP dagen lang, vet du. Ja. Fabelvesen, gutter. Ja. Skal jeg lese litt fra Wikipedia før vi starter? Ja, gjør det. Ja. Gjør det. Ok. Hva er et fabelvesen? Jo, et fabelvesen, fabeldyr eller fabelfolk, er dyr, fugler, menneskelignende eller andre vesener som hører hjemme i forskjellige mytiske virkeligheter, men som ikke finnes i den virkelige naturen. De spiller en viktig rolle i fabler, sagn, eventyr, myter, litteratur, kunst, allegorier, grafiske figurer, symboler, våpenskjold og andre sammenhenger. Hvorfor kunne du ikke bare skrevet andre sammenhenger litt før da? Flott. I mange religioner har gudene trekk både fra dyr, fugler og mennesker. Dette finnes blant annet den gamle egyptiske gudelære, hvor kroppen er menneskelig og hodet fra dyr eller fugl, og hodeplagget er det som symboliserer guddommen. Dette finnes igjen i gresk mytologi med kenturer, minotaurer og medusa. Det høres ut som han Paul Bang Hansen, vet du. Oh, det er... Eksempler på ved fabelvesen er basalsk, finks, dobbeldørn, drage, griff, hulder, enhjørning, kent, autur. Ja, nå er det mye her. Ja. Men det jeg lurer på, hvordan klarer mennesker å finne opp alt det her uten å ha sett noe som ligner? Hvis du skjønner? Det kommer jo fra et eller annet sted. Ja, det handler vel om overtro. Overtro. Men sånn, når du drømmer om natta da, så drømmer du om monster og sånn. Men hvordan i svarte har du fantasien til å lage liksom et sånt monster? Det er veldig vel, rart. Det er vel det som gjør menneske til menneske, er det ikke det? At vi har fantasi. Så er det eventyr da, at du skal skremme unga. Fordi du får ikke lov å gå til skogen, og da må de finne opp noe som gjør at de ikke tør å gå. Ja, men du har jo det som heter sånn der bytting, eller hva er det de heter da? Skogsrån? Nei. Bytting er jo når de fikk et barn, og det var kanskje var noe feil på det, eller de hadde for mange barn, så la de dem ut i skogen. Ja, stemmer det. Mm. Fordi, og hvis det ble tatt, eller hvis det ikke døde, så var det ditt barn. Men hvis det døde, så var det en bytting. Ja. Og da var det like så greit at det døde. Ja. Hvis du skjønner. Og det døde jo uansett. Så de fikk jo alltid rett om at ungen var en bytting. Ja. Så det handler jo om det. Men vi tar for oss noen fabeldyr, og så går vi gjennom hvordan spiser den, hvordan beveger den seg rundt, og hvordan forplantningen foregår på dette fabelvesenet. Og vi har jo mye fabelvesener, og jeg vil, før vi starter her nå, jeg har sagt dette før podcasten startet, men velg dere et fabeldyr. Okay. Finn på tre egenskaper, enten som er i angrep eller i forsvar. Okay. Veldig bra, Ove. Og så har vi en liten kamp etterpå. Mm. Da sliter min litt, tror jeg, men vi kan prøve. Ja. Ok, men vi kan starte litt øverst her da. Feer, det er et fabeldyr. Det er et naturvesen. Velger du det? Nei, vi skal ikke si hva vi har valgt enda. Nei. Det holder vi hemmelig til slutt. Jeg tror du hadde lyst til å være tingling. Nei, men hvordan er det tingling spiser? Hun spiser jo bitte små ting.
Gjør det det? Ja, ja, hun må jo det. Ja, er det insekter da, eller sånn små... Nei, knott, knott! Knott kan man spise. Det er jo en svær kalkun for hun, det. Er det godteri, tenker du på? No. Nei, de små myggene, ja, er si, som er dritirritable på sommeren. Ja. Det er ikke sikkert hun spiser. Jo, hun må jo gjøre det. Jo. Hun er ganske tynn, da. Ja, hun er veldig tynn, men hun er fin. Altså, hadde hun vært bitte litt større, så... Var ikke hun forelsket i Peter Pan? Jo, veldig. Er Peter Pan et fabeldyr, eller er det en eventyr? Han er en gutt som er fanget i en unges kropp. Oi, såpass. Inni. Han prøver å unnslippe gjennom rumpa. Jeg tror ikke vi skal begynne å analysere Peter Pan også. Fy faen. Fabeldyr som vampyrer og... Nei, men jeg hører noe her da, nå er vi på tingeling. Hvordan spiser hun? Jo, hun spiser knott, det har vi finnet. Ja. Altså, drikker hun vann. Myggen, ikke... Ok, hun drikker vann? Ja, greit. Hvordan beveger hun seg rundt? Jo, hun flyr. Hun flyr. Og så kanskje hun tripper litt på de... Beinene sine er bortover. Og så kommer vi til forplantning. Hvordan er det fer på forplanter seg? Da må det jo være noen på hennes egen størrelse da, hvis du skal... Ja, det er det, men... Trillestøv. Ja, det jeg tenkte litt på det. Er det noen sånne der festøv eller noe sånt? Ja, akkurat som bier da, som forplanter blomsten, så kanskje kan det. Kanskje... Kanskje den vil legge egg? Ja, noen forplanter blomsten hennes da. Nei! Kanskje blir forplantet av bier? Jeg vet ikke helt om det er det. Surrogat. Surrogat. Nei, altså, i tegnefilm og sånn, ja, så er det jo fien menneskelignende. Ja. Så jeg tenker... Her må du jo spermier og... Jeg tenker misjonær og doggystyle. Men på sin egen størrelse da, på en måte. Ja, altså, det, hvis at du skal ha tingeling og et troll, så tror jeg det går jævlig dårlig. Ja. Det blir en trollpikk. Da kan vi tingeling krabbe inn i fantorangen til trollet eventuelt. Ja, ikke sant? Ja, men sædcellen er jo på størrelse med... Ja, sant. Henne. Enda mer. Men ha troll sæd. Vi kommer tilbake til det, tenker jeg. Morten, du hadde lyst til å ta opp et fabeldyr. Ja, vampyrer. Vampyrer. Altså, det er jo et ganske... Og det er jo mange mennesker nå som tror de er vampyrer. Og de sliper til tennene sine og sånn for å finne vampyrer, da. Ja. Så spørsmålet er om kanskje de har finnes, kanskje de har eksistert. Ja. Mm. Ja, det er spennende. Hva er det, ja, hva er det vampyrer gjør for noe? De drekker blod. Ja, ok, da er vi inne på det. Ok, hva spiser de? De drekker blod, mensblod, foretrukket. Ja, foretrukket mensblod. Ja. Da får de seg to i en smekk, da får de både litt mus. Og da er de sånne egentlig sånne reptiler fra forrige... Mus og mat. .com. Ja, .dk. Ja. Reptiler? Ja. Ja, jeg husker ikke vi snakket om det her. Det var jo konspirasjons... Det er lenge siden denne episoden. Hvordan beveger en vampyr seg bortover? Den går. Sidelengs. De flyg. Ja, den kan fly litt. Flyr og går. Ja, kan den fly? Ja, den gjør sånn. Ja, gjør sånn til flaggemuser. Ja, i hvert fall det er Dracula. Dracula. Og så er den veldig raske, og det er ikke sikkert den berører bakken. Nei. Den går liksom og svever. The Moonwalker bortover. Mm. Hva er den beste vampyrfilmen dere har sett da? En vampyrs bekjennelse. Jeg skulle akkurat til å si det. Og Transylvania. Og den der Queen of the Damned. Oi. Oi. Med hun Alaya. Ja, men jeg også anbefaler en Vampire's Diary. Det er jo en vampyrs bekjennelse. Ja. Den også anbefaler. Den er lang, men den er interessant altså. Ja, den er dritbra. Mm. Og jeg synes ikke de nye filmene de har laget er så bra. Sånn Brad Pitt er med den filmen. Ja, og hun der er... Ja, nei, jeg er sånn... Twilight er det. Åja, ja. Ja, det er for ungdommen det, er det ikke det? Ja, men du vet, jeg er ungdom med lite sint. Jeg har ikke sett noe av det dere snakker om, jeg. Har du noen du har lyst til å ta opp? Ikke det dyret du vil være etterpå, holdt jeg på å si. Kentaur. Vil du ta opp kentaur? Ja. Det synes jeg er kult. Okay. Er ikke det er okse med mennesketopp? Ja, hest eller hore i hvert fall. Ja. Eller geit. Hore? Hode. Nå må du ikke begynne... Du sa hore. Nå må du ikke begynne som sånn der gassovn... Fy faen, det var flaut, ass. Det var flaut. En kentaur er vel en geit eller noe sånt? Ja, skal vi... Jeg må google det, men jeg mener det er et eller annet med menneske... Ja, den har i hvert fall menneskehode... Og overkropp og armer og sånn, og så har den fire bein. Ja. Eller har den to bein. Men du har jo mange forskjellige kentaurer. Jeg tror det bare er en blanding av to dyr, jeg.
Nei, kentauri betyr jo at man er delvis hode. Hest og delvis menneske. Ja. Den har menneske, overkropp og hode, og så setter jeg på kroppen av et hest i stedet for hestens. Jo, hode. Men du har blandingsvesener også. Du kan være fiskekentaur, du kan være eselkentaur, du kan være... Ja. Så det finnes flere. Men det er så rart. Hvorfor er den 6 lemmer, for å si, eller 7 da, egentlig. Men hvorfor har den, fordi den 2 kan. Bein og så armer? Fordi den kan. Den har 4 bein og armer. Ja, 4 bein og armer. Ja, det må jo... Det, skal du gjøre superfort, da? Ta i ting. Ja. Ja, men det er litt juks, synes jeg, egentlig. Tror du han klarer å runke? For, ja. Ja, altså, ikke med beina, for han har hover og sånn. Ja, men han har jo armer. Menneskearmer. Ja, han klapper hovene sammen, da. Nei, men han har jo armer. Han har menneskearmer i tillegg. Ja, den bruker han til noe annet. Ja, ok. Ok, men hva spiser en kentaur, ja? Så du bruker føten til å... Hva spiser en kentaur? Ja, den har jo... Apparently vil det jo se ut som at den har i hvert fall 2 magesekker, for den har vel magesekk i hestekroppen. Ikke sant, det er det jeg tenker på. Kua har jo 4 magesekker. Ja, ikke sant? Og vi vet jo ikke hva som er inni der, men spiser en gress da? Driver den og... Ja, den spiser kjøtt. Han kan liksom ikke spise på pappas pizza. Kan vel? Kan det? Bighorn spiser han også. Ja, hva skjer for noen kurer som spiser på pappas pizza? Ikke peiling, jeg har aldri sett det. Hva har jeg prøvd å sett det? Men finnes det liksom en kentaur av ku og menneske? Det har jeg ikke sett. Hva ville du vært? Ku og menneske, eller hest og menneske? Hest, ja. Tenk deg den stilken, da. Ja. Men tenk deg de djura, da, på kua. Ja, det er sant. Jeg er ikke puppemenneske. Det er meieri der. Rumpa på kua er fine nå. Ja, men hester er jo finere. Og leser du den artikkelen fra sånn tidlig 2000-tall om han som purte den hesten i Hønefoss? I Hønefoss? Har du Morten? Må vi nevne det i dag? Bare søk Bråten Hønefoss hest. Nei, og så har du da en sirene. Det er ganske morsomt. Hva er det? En sirene er... er et fabeldyr som synger pent, og så spiser det mennesker. Er det de som lokker sjømennene? Nei, det var havfruene, men det er samme greia. Okay. Har du sett Oh Brother, Where Art Thou? Ja. Da er det noen som driver å synge ved elva. Og så gir de... I am a man of constant sorrow. Det er ikke den sangen de synger, men veldig bra, Morten. Bra. Jo. Ja. Men da, møter de noen sirener. Det var rett og slett damer som lokket til seg menn, og så spiste dem. En satyr, det er med geit. Den er geit til hova. Okay. Satyrikon? Ja. Ja, det er sånn geit, sikkert da. Sataniske. Ja. Oh. Er det sånne... det brukte du så lang tid på å google? Ja. Mm-hmm. Kunne du ikke bare google satyra? Hvordan spiser en sirene? Kanskje du gjør det høy? Hvordan spiser en sirene? Jeg tror det er menneskelig. Ja, men deler du dem opp, menneskene, eller tygger de av? Det er uvisst, Jeg tror de løser dem opp, jeg. For de drar dem ned i vannet, kanskje? For de blir jo borte fort, disse menneskene. Det var meg. Så skuffet den lyden der, Anne. Jeg tror de bare tar seg en bit. For de er mange. De er 500 stykker som tar seg ett bit av mennesket. Så da blir mennesket borte på... Akkurat som piraya-fisker da. Ja. Så bare... Så er mennesket borte. Ja da. Bare spør hvis du lurer på noe. Ja. Hva er meningen med livet? Ja. Jeg tror de har spist blomster. For de lokker til seg sjøfolk og inn i blomsterengene deres. Ikke i vannet? Ja, nei. Nei, ok. Hvordan tror vi at den beveger seg rundt? De svømmer. De svømmer. Men de var jo ikke i vann, jo. Ja, det... De er jo i vann, jo. Nei, er det sirener i vann? Jo, for de er nærme en sånn bekk. Jeg har ikke lest meg opp på sirener, altså. Sa jo du ikke blomstringa? Sirener er... den bor i... hva heter det? Skjær og is. Og i vattenfall. I vattenfall. Men de driver der og, med fortryllende sang og sin skjønnhet. Mm. Så lokker de til seg sjøfolk til å begå
skipsbrudd mot, fjell, mot klippene av deres øy. Før i tiden, vet du, så de sjømennene for å se sirenene, så måtte de jo inn på dem, vet du, for å se. Men nå kan vi stå langt unna, ta et bilde som vi kan ha i runkebanken, og så stikke. Ja. Vi må ikke inn på dem. Nei, det er sant. Men de har en, fortsatt en fortryllende sang. Ja, sant? Ja. Så, men da må men du da filme, du, ja. Vi har jo sånne med lyd som du skruer av. Vi kan, vi søke på Pornhub? Ja, sirener. På masse politigreier nå. Ja, garantert bra, men hun... Hey, you are too sexy, you are under arrest. Yeah. What are you doing, Steph, bro? Men forplanter de seg... Tror du at de forplanter seg med hverandre, eller med folk de fanger? Med folk de fanger, garantert. Ja. Og da velger de beste mannfolkene. Det er akkurat som Tinder. Er det ikke nok, så gir vi det videre. Da hadde vi slippet unna. Ja. Eller bare blitt spist. Det hadde vi. Det er så kult, da. Han. Vi har vært inne på mange ting, men vi kan jo også gå på drager. Drager er morsomme. Drager. Jeg har en teori om hvordan drager ble liksom finne opp, på en måte. Ja. Hvis du skjønner hva jeg mener. Jeg skjønner hva du mener. Fordi jeg tror fantasien, hvordan ja, den ble skapt av mennesker. Jeg tror at det er noen som har finnet dinosaurskjelett, ja. Altså ja. En T-rex-kjeve eller noe sånt, ikke sant? Og så, wow! Og så har de liksom laget ut fra fantasien, og så er det noen som har spilt på. Ja, for søren, for det var jo masse dinosaurskjeletter. Ja, de visste jo ikke hva det var for noe. Ja, de visste jo ikke hva det var så for noe. Så finner du en med så svært hud, da. Og, og vinger også. Det var jo store fugler. Ja, så det er min personlige... Ja, det var ikke dumt. Ja, det er sikkert derfor de har... Kan tolkes som en kombinasjon av løve, slange, ja, kombinasjon av to dyr. Drager? Ja. Ja, kanskje. Men hva spiser en drage? Den spiser, eller kjøtt. Hva spiser den når den ikke finner mennesker da? Ja, han må jo spise kjøtt. Ja, ja. Jeg tror den spiser kuer. Ja, eller sau. Jeg har en gammel Disney-film som heter Elliot. Ikke se den nye versjonen. Den nye? Nei, ikke så se den. Jeg så den for to dager siden. Den er så dårlig. Se originalen. Du, jeg håper å begynne å grine. Se originalen, da begynner du i hvert fall å grine. Peter og Dragen heter yes. Ah. Og da, jeg så den for to dager siden. Det var veldig tilfeldig. Det er akkurat som i går, hvor jeg sa sånn her skjeggmengklubben, og så så du på klubben skiltet. Akkurat da så jeg et skilt hvor det sto klubben på. Det der har jeg greit. Nei, vet du hva? Nå fikk jeg frysninger. Uffa meg. Kanskje jeg er en fabeldyr. Men det jeg skal si er at Peter Dragen spiser epler i originalen. Men faen, de må spise mye epler for å være så stor. Ja. Men jeg tror den er veldig barnifisert. Er det... Det er innenfor å si. Det er det? Ja. Bra. Fordi Peter Dragen er jo der egentlig for ensomme barn som er alene. Mm. Dette handler jo om ensomhet. Det ville vært for brutalt hvis han drev og reiv dyr i filer og spiste og... Ja. Eller åt opp den ungen, for da hadde det jo ikke blitt noen film. Ja. Han har i hvert fall blitt jævla ensom drage til slutt. Ja. Den ensomme drage. Det er tittelen på boka om livet mitt. Oi, sant. Men er det noen av dere som har sett en dragestilk før? Jeg har sett en stilk før. Hva slags stilk er du snakker om? Ja. Den stilken som henger under buken. Ja. Har dere sett dragestilken? Fantorang, nei. Nei. Skal vi prøve å google og se om vi... Ja, det er veldig god podcast, så google det. Da google du, så kan vi... Google du. Google du. Hvordan forplanter den seg? Google du. Jeg så kondomeriet hadde noe som heter Dragon... Fist. Dragon Fist, ja. Imens så kan vi jo hvordan bevege drager seg rundt. Har alle drager vinger? Jeg ser for meg drager med vinger, men har alle drager vinger? Jeg tror det. Tror du det? Ja, det tror jeg. Ja, for hvis si ikke det. Så er det ikke en ordentlig drage. Da heter det sikkert noe annet hvis den ikke har vinger da. Age? Ja. Det er en sånn. Rage? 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 Er det piaff? Nei, jeg tror den har vinger, ja. For den må jo fly, for den bor jo oppe i huler i fjellet. Ja, ok, der de bor. Ja, og den kan ikke gå opp den der skogsstien. Nei. Som menneskene går på. Så nei. Den må fly opp da. Ja. Det er jeg ganske sikker på. Riktig. Hva er det du finner? Dragestilk. Ok. Nei, Ove. Ove i skilt. Nei, det er veldig mye, veldig mye. Oi, den her var veldig... Ja, det er veldig god podcast også. Ja, bra podcast. Men det må være litt sånn skallet. Sånn, med... Kan du forklare hva en... Dragepenis er. Dragestilk er? Har du søkt dragepenis eller dragestilk? Dragepenis. Har du søkt dragepenis? Ja.
Og det kan være litt spennende, for her en som det setter kjæring og rir på. Oi, sant? Det ser ut som en drage. Ok. Du vet jo at Google har sånne der cookies og ref-episoden om EDB-sikkerhet og sånt. Ja, men jeg bryr meg ikke. Ok, ok. Det dette internettet okay. jeg på. Så drager. Og nå driver du og ringer sånne bjeller bort hos Google, sånn, woo, woo, woo. One have, og så har du en med, som ser ut som en, vet du faen, hestkuk med skjell på. Med skjell. Det er sånn fiskeskjell sånn. Ja. Det er godt når den drar den ut igjen da, så bare hekter de skjellet seg. Eller inn. Det er for å raspe opp sånn at for det dragen den, det er som katter. Katter har jo det. Ja, han forplanter seg i blod, vet du. Og da må det begynne å blø litt. Oi. Oi. Der, ja, fordi forplantning. Hvordan er det da dragen forplanter seg? Blir det som katter? Katter har jo sånn pigger, sånn at det skal bli ømt i forseinene til kattene, sånn at de kan pare flere ganger de. De skal sette fast. Ja, de skal sitte fast og skal gjøre vondt, sånn at hun ikke vil pare seg med andre katter. Yes. Mm. Eller, ja vel. Se på kattene mine, de er samme kull. Jeg har en langåra og en korthåra og forskjellige farger. Den ene katten ligner på en hund. Så har du med par av... Det er en hund. Den ene katten som heter Fomle. Ja, er det er en hund. Åja, ok. Fader, der skulle jeg hatt vår snupussekett. Ja. Det var det jeg skulle ha. Og du har vært og klept den, ja. Ja, men det kan vi ta. Hvis vi jeg har ikke sett den. Altså. Ikke si noe mer, så kan jeg... Nei, jeg tar det andre. Ok. Hei på deg. Hei på deg. Da har vi tatt forplantning. Skal vi ta en liten pause? Og så ta... Og gå litt, bare litt videre, og så slumper vi inn på igjen. Altså, vi tar en liten, hvem har gjort det? Eller hvem er jeg? Ja, la oss gjøre det. Det synes jeg også. Da må jeg bare finne det fram, for det var litt sånn krongelig. Du la det jo på skrivebordet i går. Jeg la det på skrivebordet, men jeg hadde litt redigeringsprogrammer oppe. Oi, sånn. Gutter, da kommer dagens episode av Hvem er jeg? Hvem? Oi, nei, nå er jeg veldig bra, Morten. Da kan jeg løpe ut og tisse da, hvis du stopper. Nei, det kan jeg, skal ikke stoppe den. Du skal ikke få lov til å tisse. Nei, det er greit det, du tisser på meg, jeg. Jeg glemte jo... Hvem er jeg? Det var under introen. Ok, beklager. Skulle dere si noe? Nei. Før jeg starter dagens episode. Kjør på med dagens episode. Jeg vet det er en feil, og jeg kan ikke belages for streik på den, men jeg vet at vi har glemt å si hvem er jeg? Ha, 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 etter spørsmålene er stilt, så da kan jeg godt lage den lyden i dag. Okay. Jeg vet at den er glemt. Har vi glemt det? Nei, når jeg og Jørgen spilte inn, så glemte han å gjøre det. Ja, men da bare lager vi det alle sammen. Ja, take it on the kick. Yes, ok, men da kommer dagens episode av Hvem er jeg? Ja. Når jeg var liten, pleide jeg å stå på brua over hovedveien og kaste egg på bilen under. Helt til vi så blålys. Jeg prøvde meg på beste kompisen sin mor. Resultatet ble en skikkelig ørefik. Jeg hadde en stor samling av micromachines gjemt i boden. Grunnen var at hver gang jeg var på kjøpesenteret med mamma, måtte jeg innom leketøysbutikken for å se. I lommen hadde jeg saks og klippet ut micromachines. Aner ikke hvorfor jeg gjorde det. Jeg har fylkesrekord i størst abbor. Rekorden står den dag i dag. Og nå kommer Hvem er jeg? Ok, i dag så er det egg på biler fra Bru, helt til blålysene kom. Jeg har prøvd seg på mora til en kompis, fikk ørefikk. Micromachines samling. Det er biler. Biler. Leketøyspiller. Oi, veldig bra.
og eller fylkesrekord i abbor som fremdeles står. Jeg tenker på en gang med Morten, ja, å stå på bru og kaste egg på biler i Hønefoss sentrum. Ja, nede i fossen, mener du? Ja. Bruer, ja, hvilken bru er det? Ja, det er opp bak i kjøpesenteret der. Men jeg tror du har testet kompen sin mamma. Og fått ørefikk. Ja. Jeg tror Martin, siden han visste så mye om de bilene, så tror jeg at... Martin fikk streik. Hva gjorde jeg? Duka borti. Nei, det ikke. Hørte jeg ikke engang, ja. Nei. Så jeg tror Martin har tatt de der mikromaskina-gene. Bilene, ja. Han visste hva det var, så da, jeg tror det er han. Ja, da må det være det. Martin, biler. Ja. Og, ja. Vet du hva? Og det forundrer meg ikke. Ove har gjort alt. Ove, ja, har vel fylkesrekorden i abbor. I alt? Eller i alt? I vekt på, nei, tror, på abbor. Jeg tror Ove har prøvd seg på en mor. Jeg har fått seg en på tygga. Nei, det tror jeg ikke. Han har såpass respekt for eldre mennesker. Ikke før i tida. Yeah, right. Ove fisker jo en del, da. Nemlig. Ja. Men fylkesrekord, altså det var jo... Du er jo... Hvorfor fylke? Ja, ikke sant? Og det... Jeg tror ikke Ove har tatt fylkesrekorden i Nordland, liksom. Der er det mange som fisker. Da fisker mest i havet. Ja. Fiskeboller er min venn. Skal vi la den skyldige stå frem da, eller? Ja. Daniel, jeg tror Daniel har fisket forresten. Tror du det? Ja. Ja, det er ingen som har etterpå meg i dag. Ja, du tror jeg er veldig god på å fiske abbor. Er det det du prøver? Vi hadde mye abbor på damskjern. Men hvor stor var den der rekordabboren da? Ja, han var på 2,4 kilo. Er det mye? Jeg vet ikke. Jeg vet ikke selv. Nei, abbor er ikke det små. Faen, det er ganske smått det da. Så... Ja. Ingen som vet det da. Nei, jeg går egentlig for Morten og... Morten og... Bestemor. Morten og bestemor, vet du hva? Jeg er enig. Nå har dere tenkt spennende. På meg. Jeg blir så stolt. Kan den skyldige stå frem? Det var meg. Oi. Stjert biler? Jeg var med mamma på kjøpesenter, hadde alltid en saks i lomma. Nei. Og klippte ut micro machines fra den lokale, jeg tror det heter Pytt i panne på Lirtoppen. Beklager. Beklager Lirtoppen. Ja, jeg vet, jeg vet. Og jeg vet ikke hvorfor jeg gjorde det, og jeg lagret alle bilene i boden hjemme. Her, har du det da? Ikke herverk forrige gang? Herverk forrige gang. Ja. Og så driver du og stjæler ting. Fytte helvete, går ikke an. Nå kommer snart politiet på døra, ja. Så blir du borte i 10 år, for du har innrømt alt på podcasten. Så spiller du med podcasten i retten, ja. Og da får vi flere avspillinger. Det er bra. Ja, det er veldig bra. Men hva gjør vi, altså, hva gjør vi da? Når han forsvinner? Ja, da får vi noen andre bare sette styr. Ja, det går da, spille inn fra fengsel. Vi får andre for å sette styr i lyden. Jeg får vel sikkert fotlenk eller noe sånt nå, så kan jeg... Jeg vet ikke hvordan dette... Nei, det er ikke sikkert med så mye herverk som du har gjort, så... Det blir noen år. Ja, kan jeg sette vi i kjøkkenvinduet og kaste egg på bilen borti her. Ja, da var det... Skal vi dra frem de fabeldyra vi har hatt, kanskje? Ja, har dere valgt dere fabler? Jeg er litt sånn nervøs for at folk ikke har forberedt seg helt det. Det har vi ikke, men vi har valgt fabler. Dere har det, alle sammen. Ja. Har du også tenkt, Ove? Ja. Veldig bra, nå ble jeg kraftig imponert over gruppa. Du masset jo på det her i sted. Det gjorde jeg. Det gjorde jeg. Da er jeg på dragepikket nå. Ja, hei på deg, dragepikk. Det er helt normal setning. Jeg er på dragepikket. Ja. Martin. Ja. Hva slags fabler har du valgt? Mermaid. Yes. Hei, frue. Hei, frue. Yes. Eller havmann, da. Ja. Hva er en havmann? Havmann er det samme som havfru, bare at det er mann. Ja. Som er et menneske med fiskeunderkropp. Ja. Ja. Er det mer du lurte på? Nei. Hvor har du gjort gjemt av pikken? Ja. Det kommer vi til. Ok. Tror jeg. Oi, ja, nei, ja. Så, eller? Ja, hvis du har lyst til å forklare litt om det, så... Om hvor pikken til havmannen er? Ja.
Nei, altså det er jo opp til den som har, altså opp til fantasien da, for det er... Hva sier din fantasi? Min fantasi sier at... Hva var det i ræva? Nei, at den bare kom, den bare... Den bare kommer? Det gjør den også da. Kanskje det er usynlig pikk som, ja. Når den går opp av land, så bare... Ja, for at, ja, for at de skal kunne lage flere havfruer og havmenn, så må de jo på en måte... Og da kan man jo spørre seg selv, gjør de det som mennesker, eller er det noen fisker med noen egg og... Jeg vet ikke hvordan fiskene gjør det. De kysser vel, tror jeg. Ja, da tror jeg det er det. Ja. Så er det ikke noen pikk. Nei. Ikke noen pikk. Nei, du bruker egentlig tunga som pikk. Ja. Det kalles egentlig kønnelungen, bare så du vet det. Søkte opp på Pornhub. Kønnelungen. På Pornhub? Åja, ok, det er riktig. Nei, så det er mitt fabeldyr. Ja, har du valgt noen egenskaper? Skal vi ta de nå? Kanskje? Jeg har ikke, da må jeg få lov en litt tenkepause. Ok, men den da tar vi ikke... hørte ikke jeg før vi gikk inn i, her okay. i dag. Ove? Faen. Ja, faen. Jeg var på to forskjellige... Faen, ja, det er jo et fabeldyr egentlig, sånn sett da. Ja. Nei, for jeg var på hippogriff. Hva? Hippopotamus? Nei, Hva kalte du det? Hippogriff. Aldri hørt om. Det er den mellomting mellom en griff, altså ørn... nå må jeg se hva... Hippogriff, jeg må... Aldri hørt om. Løve og ørn. Løve og ørn? Ja, oi. Men her har du også en hestekropp i tillegg. Løve, ørn og hest. Ja, yes. Jeg dro den opp. Men det er Daniel får stort bilde. Men dette er Harry Potter. Hey. Harry Potter. Det er Harry Potter. Stemmer det? Ja, ja, Harry Potter. Mhm. Så ja, så du har valgt den. Ok. Mhm. Jeg føler at det er litt juks. Men greit nok. Hvorfor er det juks? Jo. Okay. Fordi at det er for mange dyr i... Ja, yeah. Du er for mange. Men du skal få lov til han. Det var... Hvem var det? Var det meg? Var det meg? Det var deg. Ja, det var deg. Faen! Ja, ja for mange dyr. Ja, men altså, det er jo et fabeldyr. Er det ikke det? Men, og hvis du har for mange forskjellige egenskaper, så får du ikke lov å være med på leken min. Nei. Morten, heter du? Ja, vi skulle ikke spørre mer. Nei. Men sånne der superkrefter, eller skal vi ta dem på runde 2? Nei, den tar vi på runde 2, for Martin måtte tenke. Han har ikke forberedt seg. Jeg spørte om alle hadde forberedt seg, ingen hadde forberedt seg. Ja, den setningen har ikke jeg hørt, og så må jeg tisse. Ja. Skal vi ta en sånn drrrrrrr, og så gå ut og røyke og tisse? Kan vi ikke gjøre det? Nei. Ok, jeg skal være et svært troll. Du skal være et troll? Ja. Bra. Hvor stort da? Jeg kan fortelle om det etterpå, men det er sånn bergtroll, det er det største trollet. Tajotene. Jeg skal bare forklare kort hva jeg har for noe, og så kan vi sette på pause i innspillingen. Jeg har valgt, Incubus. Incubus. Oi. Ja. Sånn, hva er det? Kan du forklare hva det er? Satan-greier da? Incubus er en demon i form av mann som forfører kvinner, helst nonner. Oi. Helst nonner, faktisk. Er det en mann? Ja. Og det... Du har succubus, som er kvinnelig. Ja, men er det ikke noe som er sånn svart, stort monster? Nei, det vet jeg ikke. Med sånn panter og vinger? Uvisst. Men da tar vi egentlig en pause. Det merker jo ikke dem, da. Det merker ikke dem. Trenger ikke å si det, egentlig. Nei. Så da fortsetter vi bare. Vi bare fortsetter, vi. Ja, super krefter. Skal vi ta de, da? Har du tenkt, Martin? Ja, litt. Ja. Bra svar. God podcast. Utfyllende godt svar. Ja. Jeg venter fortsatt. Åja, skal jeg si det nå? Ja. Åja. Ja, ja vel. Åpenbart er det jo en fordel å kunne svømme fra fiender, for eksempel. Ja, så da har du superrask svømming da. Ja, det vil jeg si. Og så var det noe greier med at de kan lokke folk ut i vannet. Mhm. Fiender, eventuelt da. Ja. Lokker de ut i vannet så de drukner. Ja. Og da er det jo en tillegg til det at det veldig ofte, i hvert fall de bildene jeg har sett, tegninger, er det kanskje, malerier av havfruer og havmenn, så er de jo estetisk ganske vakre. Ja. Det er jo en fordel. Ikke hvis man er et rumpemenneske da? Nei.
Du argumenterer godt, ja. Men nå snakker jeg for meg selv. Ja, ja. Jeg vet ikke om vi kan kalle det på en måte en hobber, at du ser jævlig bra ut og tiltrekker deg eventuelt sirene, bytter. Egentlig, ja. Bortsett fra sang. Ja. Ja. Mm. Ja, jeg har ikke så mye mer enn det. Ja, men bra. Ja, det vet jeg ikke, men... Ove, har du tenkt på superkrefter? Eller skal du bruke de som allerede er tillagt denne... Det er ikke noe så tillagt denne her som... I hvert fall ikke der jeg er. Men... Altså, jeg har jo klør og sånn til ørn. Mm. Jeg har også hodet til ørn. Mm. Det er superkreft. Nå har du... kan skyte ild. Oi, du kan skyte ild! Ja, ja, ja. Ild og... du kan skyte ild og is. Ja, ok. Ja. Og så har du da kløren som beskyttende... Ja. Det er klore. Det gir litt sånn chick fight. Ok. Chick fight. Så okay. Og så kan jeg har jo hestekropp og vinger. Så jeg kan springe fort og fly. Ok ja. Morten? Ja, jeg et troll da. Et veldig svært troll. Ja. Superkrefter. Han jo selvfølgelig super sterk. Ja. Naturlig sterk da. Mm. Han kjempekuk. Altså, det enormt. Det kanskje 10 meter med kuk. Å, fett! Det de da. Og den stor og tung. Og kan pisse langt, da. Ja, og pisse langt? Nei, men det er sammen med kuken. Tømme langt også, da? Ja. Altså, det blir mye saus. Og så lukter den veldig, veldig, veldig vondt. For troll tørker seg jo aldri i ræva. Nei. Eller dusjer. Ok. Den lukter ekstremt vondt. Mm. Så det er få som orker å komme inn på den. Ha! Mm. Sterk, stor kuk, lukter vondt. Ja. Det mine superkrefter. Jeg tror jeg kan nå langt. Min inkubus... Det var 40 meter. Oh, ja. Min inkubus har mulighet til å forsvinne så fort som mulig. Så fort som usynlig. Mulig? Ja. Usynlig? Ja, eller liksom bare forsvinne. Shit. Ja. Jeg glemte vel kanskje å forklare hva en inkubus egentlig er. Tror du ikke det? Gjør det igjen. Ja, jeg kan dra opp... Wikipedia. Og så kan vi lese litt om Inkubus. Er ifølge middelalderske legender en demon som i form av mann forfører kvinner, helst nonner. Det forklarte jeg. Bøker om hekseri fra 1500-tallet nevner disse oftere enn Sukuba, den kvinnelige demonen som forfører menn. Om man hadde sex med et huldri, kunne dette være en subika. Men beholdt da mannen sæd og forvandlet seg til en inkubus. Siden forførte den en kvinne som deretter fikk et vanskapt barn. Der kommer du inn, eller? Nei, det gjør vi uansett. Eller er du han, inkubusen, ikke ja, det barnet? Jeg tenker mest på sex med noen og sånt. Ja, sånn, ja. Så, jeg kan forsvinne så fort som mulig. Så måtte jeg legge til litt sånn egenskaper. Det er bra når du har sex med noen, så... Ja. Altså, da slipper du å våkne da etterpå, ja. Klein, og. Og jeg kan ha tankekontroll eller mind control. Oi. Mm, så jeg kan styre deg litt. På folk eller? På alt. Oi. Ja, jeg velger alt. Ja, da begynner det å bli skummelt. Og så er det ikke alle som tar den referansen her, men fireball eller solstråler da, som jeg skyter ut et eller annet sted. Wow. Ok. Kanskje fra rumpa. Var det tre? Det var tre. Jeg kan forsvinne fort. Jeg kan ha mind control, og jeg kan fireball. Men trollet kan komme fort. Ja. Men husk på, fireball er solstråle, fordi jeg har valgt det, mest på grunn av at jeg visste at du skulle ha troll. Nei, det er ikke lov. Jo, det er lov. Det er ikke lov til å forandre nå. Selvfølgelig, det er lov. Så når jeg sier fireball, så betyr det da solstråle, og den skyter ut fra rumpa. Oi, shit. Oi, sånn. Da må du snu det rundt. Ja. Da må jeg være i front. Ja. Da må du snu det rundt. Ja, ja, ja. Shit, det her blir vanskelig. Men husk at jeg kan liksom forsvinne. Og så plutselig dukker opp bak deg og sånt. Men dette heter vi. Skal vi begynne å kjempe litt da? Dette her tror jeg blir morsomt. Jeg er nervøs, ja. Vi skulle ha hatt... Men er det på en åpen slette? Eller er det på... Nei, jeg må jo ha noe vann, jeg da. Ja, du. Ingen som kommer til vannet. Så du vinner hele dritten. Ja. Vi skulle ha valgt en sånn generator som bare velger tilfeldig. Hvem tar mot dem? Men dere kan jo gjette hvilket tall tenker jeg på nå? Altså, nei. Hæ? Ove mot Martin, da. Ja.
Ja, og Martin. Ja, men altså, hvordan starter dette her? Hvordan utvikler det? Eller? Griffen flyr over vannet da, eller? Jeg kan fly over vannet og bare skyt fireballs. Eller? Ja, men da går dukke. Ja, men jeg kan jo fryse vannet ditt. Ja, det litt dumt. Oi. Da har jeg et problem. Ja, men da viser jeg fra meg. Hvor stort omfang fryser du? Ja, og saltvann spiller inn også, vet du. Ja, men... For du fryser jo ikke hele vannet på en stråle. Men jeg tar av der skjelbeånden min og lurer deg ned i det vannet. Er du en kvinne nå? Ja, havfrue. Eller akkurat nå er havfrue. Ok, du kan velge. Ja. Dette er Jurassic Park. Ja. Life finds its way. Når du ser det, Meiri, der. Jeg fryser vannet rett. Og så skyter fireballs på deg etterpå. Ja, da smelter det. Da stikker jeg. Skyt på deg. Ja, på meg. Eller så går jeg ned og klorer deg litt i øynene. Ja, nettopp. Ellers er det å tafse på Meiri mitt, og så lurer jeg deg ut i vannet, og så drukner du. Jeg kan fly. Men jeg ser jo at jeg kommer litt kort her. Ja, det gjør det. I den kampen her, føler jeg. Han kan jo bare stå i vannkanten. Men du må jo, du må jo lokke den ut i den. Det er mennesker han greier å lokke i vannet. Ikke fabeldyr. Nei, jeg mener at det er alle. Ja, jeg skal kunne klare det, altså. Bare for å gjøre det litt vanskeligere for, ja, og så har jeg jo da muligheten til å komme opp av det vannet som både mann og komme? Kvinne komme i vannet, ja. På vannet. Ut av vannet. Alt ettersom du er din er mannlig eller kvinnelig brains. Mm. Hva er du? Er du mannlig? Jeg må være mannlig. Du er mannlig, ja, da er det dame. Har du superkrefter når du går opp av vannet? Nei. Jo, jeg kan da kan jeg lokke. Ok. Ja. Men det er gjerne bare dritt å gå. Men hvordan er du lokker da? Kan ikke du si... Jo, det har jeg akkurat sagt. Da tar jeg av meg den skjelbeihånden. Oh, ja, og så ja, okay. Hva sier du da? Nei, jeg sier ikke så mye, jeg bare har forførende blikk. Ja, come hit. Come hit. I'm gonna give you a good time. Sucky, tucky, bye, da, da. Yes. No, for flea. For flea? Yes. Så da, så det. Ja, men hvem vinner? Vet ikke. Hva gjør du? Du må fyre av noe mer. Jeg fyrer jo bare av. Ja. Ok. Jeg kommer og kommer over det. Ja, nødt til å vinne jeg. Hvis du kommer, ute i vannet sammen med meg. Ja, over vannet. Jeg flyger over vannet. Ja. Jeg trenger jo ikke ned og drukne. Det er vanskelig den her. Ja, men hvordan skal du klare å klore? Hvis det er du... jo når jeg har laget is rundt den, sånn at han sitter fast i isen. Ok. Ja, da har jeg et problem. Ja. Da får du ikke til å hive deg bevann heller. Nei, det er sant. Ja, da mister du den, ja. Ja. Nå begynner Ove å vinne her. Da må jeg bare si... Forførende blikk, da. Ja, har det veldig forførende blikk og sier det som jeg sa i sted. Come to me, I'll give you a good time. Og sier det helt, ja. Happy ending. Happy ending, my friend. Jeg lurer på meg, jeg sliter litt her, altså. Ja, jeg tror det. Ja. Det høres veldig sånn ut. Ja. Da vinner Ove-kampen. Ove skal da kjempe mot vinneren mellom meg og Morten. Hei, Morten. Er det B-finale også, forresten? Ja, det er B-finale. Er det det også? Ja, det kan vi få se. Dette blir langt. Ja, ok. Ja. Det er trollet mot Succubus. Nei, ja. Incubus. Men hvor stor er du egentlig? Det kan du velge selv. Nei, kan du? Nei. Faen. Jeg er så stor som du trenger meg. Oi, sant. Ok. Vokser med... Jeg er jo en demon, da. Så jeg kan, jeg mener det selv at jeg er litt sånn shape shifter. Ok. Ja. Men jeg har jo mind control, så selv om jeg er liten, så lager jeg i ditt hodet, legger et egg. Og så men du vet at trollen... Sier jeg, du tror at jeg er veldig stor. Jeg er like stor som deg. Men du vet du at trollen er veldig, veldig dumme. Det er ikke sikkert de har hjerne. Du, så, vet du hva? Der argumenterer du veldig godt. Ja, så det er ikke sikkert du kan ha jo... den der mind controlen, for trollen bare... Uh-huh. Ja. Nei, der faller den til grunn. Fader, jeg, altså. Men hva var ditt trekk etter jeg har skytet og feilet med mind control? Nei, altså, jeg tar tak i deg. Prøver å ta tak i deg for å dytte deg opp i rumpa, rett og slett. Ja. For der lukter det verst. Ja. Så holder jeg, deg der kjempelenge. Ja, men det som er problemet er at så fort du tar tak i meg, så forsvinner jeg så fort som mulig. Åja. Jeg hadde den egenskapen, vet du. Så da står jeg med nevene i rumpa, da? Ja. Uten deg? Ja. Det er greit. Okay. Og vet du hva jeg gjør for noe, da? Det er veldig dumt, da. Og vet du hva jeg gjør for noe, da? Nei. Fireball! Nei. Jo, men da snø jeg... Men da tar jeg kuken, og så skygger jeg for fireball.
Så at, da blir kuken... solstråle, da blir den bare kjempehard. Men jeg står jo med rumpa til, så du er veldig nær rumpa ja, med. Ja, for kuken skal ja. Akkurat inn i rumpa ja. Og da blir fireball ja. Da... Men da, det er bare kuken som blir til stein. Nei, hele trollet blir til stein. Blir det? Ja, så jeg vinner. Ikke hvis du kommer over samtidig som han tenker, nei, men du kommer jo ikke så fort altså, du får jo skygge da, jeg får jo skygge litt sånn fra kuken som står over. Jeg mener at så lenge en solstråle toucher deg, så blir det til stein. Jeg vinner, Morten. Er ikke det bare sånn armen da? Jeg vinner. Ja, ja, Jeg vant. Du står der som en stor fjell ja. Med trollpikken, rett og slett. Trollpikken! Ja, det er jo et fjell. Oh my god! Nå har vi den der. Ja. Så det var kampen mellom Incubus og trollet Morten. Ja, det var det. Ja, det er finale. Det er finale. Det er, eller er det B-finale først? Vi tar B-finale. Dette er spennende. Ja. Ok. Ja, jeg skal ned og bade hund. Ja, det skal du. Ja. Og det dumme trollet ser en... Er det heterofilt mannetroll? Nei, det er litt av hvert. Ja, ok. Bifilt. Litt av hvert. Bifilt troll. Jeg vasker ræva mi i det vannet du bor. Du vasker ikke ræva di, sa du. Jo, men jeg bader nå. Ja, ok. Og så vasker jeg ræva mi i det vannet du ligger i. Ja, men det går greit. Nei, det gjør ikke det, vet du. Du blir ordentlig kvalm. 10 år gammel skit. Ja. Ja, men da kaster jeg opp fort. Da stikker jeg en finger i halsen, og så kaster jeg opp og blir ferdig med det. Ja, det er bra. Det er ikke strekkverdig. Nei. Så jeg har jo bare de triksa jeg brukte i sted, så jeg må bare prøve det på det trollet også. Ja, hva sier du da? Hva skal vi si da? Vi må finne på noe annet, kanskje da? Nei, må jeg si det du sa i sted, du. Hvordan lukker trollet? I give you good time! Og trollet sier, ok. Ja. Og så drar jeg frem kjempelemmet mitt, ja. Og så tar jeg tak i deg med nevann, ja. Holder deg godt fast, så drar jeg ned den der fiske... Ja, det går ikke, for det er da... Ja. Jeg prøver da. Ja. Jeg prøver å putte tassen inn ja. Utapå. Det må eventuelt bli en BJ her, fordi jeg tror ikke det er noe hull der. Ok, da jeg dytter den mot ansiktet ditt da. Hva heter det fiskehullet? Er det Oi, nå er du... Gatteskrev? Ja. Gatteskrev. Nå er du langt utenfor min komfortzone. Det hullet kan du jo prøve eventuelt. Ja. Men jeg lurer på om du er kanskje litt stor, kjønnsorgansmessig. Ja, men jeg prøver å dytte den litt inn. Ja. Det er kanskje litt vondt. Men allerede da så har jeg lurt deg ut i vannet når du har begynt å vaske ræva. Da, ja, da har du druknet allerede, du, faktisk. Ja, men det er veldig stort da, så da må det være djupt vann. Ja, det er djupt vann. Er det djupt vann? Ja. Det er 550 meter. Det ser ut som Martin vinner her. Kanskje Martin tar den her? Ja, for det er vanskelig når... Ja, men hadde det vært heterofilt mannetroll, så hadde det vært enklere, for da hadde jeg kjørt samme med ja, Meiri og... Ja. Det er ikke sikkert du bryr deg så mye om meg. Det kan jo hende at du greier å sprute såpass over han at han drukner. Ja, men altså, jeg gjør det litt vanskelig, altså, for jeg kjemper med nebb på kløv. Jeg kommer i vannet, jeg lager det skikkelig møkkete, så du ser nesten ingenting altså, når du lokker meg ute der. Men jeg kan puste med huet over vann, vet du, da, sier jeg. Ja, og trollet kan ikke puste med huet under vann. Nei. Men det er såpass stort da, det skal mye til. Du må langt ut på havet. Sikkert. Ja, det er 550 meter dypt her. Drøbaksundet. Ja. Nei, men er det jo dypere enn det? Det ser ut som du hadde en fin kamp. Takk. Men du drukna jo lengre ut. Ja, det var veldig gøy. Ja. Og gøy så lenge det varte. Good time! Ove, ja. Scenario. Hvor er vi? Nordkjøsbotten, tror jeg faktisk. Saltstrømmen. Ja, jeg tror vi er Saltstrømmen. Ja. For det er litt skog og litt fjell og litt vann. Og... Ja. Hva er ditt første trekk? Mot Incubus? Altså, du driver med sånn her mind control. Mm. Så man vet jo aldri om det er mitt eller ditt første trekk. Mindfuck. Yes. Mm. Så, men jeg tror det vel jeg prøver å springe etter deg. Ja. Og greie å få tak i deg. Ja, ok, du får tak i meg. Men da forsvinner han vel? Ja, og da sier jeg, woo, da forsvinner jeg til et sted så fort som mulig. Du kan ikke, du får minuspoeng når du stikker av fra en slåskamp. Ja. Oi, nei, men jeg forsvinner ikke sånn. Så. Ja, det var det du sa. Du stakk av til et gjemt sted. Så da må jeg begynne å lete opp igjen da, med min ørne nese. Ja. Ja. Oi, nei. Ja. Nei, ørnen, de lukter jo ikke godt i da. Men de ser godt da. De ser godt, og det skal være. Ørne nesen ser godt. Og jeg tror jeg sliter litt hver gang jeg må bøye meg
med ryggen til for å skyte fireballs. Men du, de solstrålene har ikke noe å si for deg der. Nei, ikke sant? Fordi at når du driver og skyter fireballs for meg, så kan jeg drive og skyte dem ned med mine isballs. Ja, og jeg står med ryggen til, så jeg har ikke helt kontroll. Nei. Jeg står med huet mellom beina, og da blir ting opp ned. Og da er det ikke alltid jeg klarer å sikte helt riktig. Det virker som at Ove får overtaket her. Det er en hvordan god kamp, det er en god kamp her også. Hvordan er det folk avslutter liksom? Hvordan er det eller hvordan altså, jeg dreper, det er noen dæver. Riva når vi filler med ørnenebb. Ja. Nei, jeg har jo klør også. Ja. Ørneklør. Ja. Så ørnenebb og klør og riva når vi filler. Men mind control da. Ja, men det funker ikke så. Ja, jeg kan jo late som at Ove har drept meg i hans minne, men egentlig så har jeg mindfucket han hele tiden og jeg vant. Hvordan er du klar å drepe folk liksom? Ja, det er litt det. Fireballs. Eller mens, eller mens, det er jo sånn mens, mens jeg har lagt den slåsskampen der i hodet til Ove. Han tror han har vinnet og han kjemper. Så står du bare utenfor og går baken og spiser middag og sånn, og så går du bort. Ja, så går jeg bort, snur jeg rumpa til og så bare, men kan du ikke bare mindkontroll? Jeg er litt sånn resistant mot fireballs, i og med at jeg kan lage det selv. Ja, men du... Altså, ja, litt. Men, ja. Men til slutt så vinner jeg, for jeg skyter så mye med ræva. Ja, du kan mindkontrollen til å... Ta livet sitt. Ta livet sitt. Ja. Det kan jeg også. Tips, hot tips. Hot tips, ja, men da gjør jeg det. Ja. Til slutt, ah, det, til slutt etter å ha leiket, men... Ja. Jeg vet ikke. Altså, ikke den da, men... Altså, det er skummelt med sånne ånder, for de er farlige. Ja. Og så går jeg og finner meg en ånd etterpå. Men, det, men jeg, altså, han står med ræva til og ganske ofte. Og jeg har jo en svær hestkuk. Ja. Jeg tror det kan jo hende at jeg bare kjører han opp i ratata. Jeg tror begge får kjørt seg her altså. Ja, ja. Mm. Men jeg vil si at jeg lurer Ove til å tro at han har vunnet. Og deretter så dreper han. Okay, ja, det er da vant Incubus. Og hvis det er noen skjeggmenn som er gode på animasjon, så kan dere godt ta ut det lydklippet her og så lage animasjon av fortellingen vår. Vet du hva jeg kan gjøre? Jeg kan tegne på, i en bok da, og så tegner jeg på hver side og så bare bretter jeg sånn flipper, ja. Så kan jeg lage hele den der. Easy. Åh, flipper du med meg? Flipper du med meg? Ja, men så bra. Ja, men ok. Bra. Men jeg vant da. Det er viktig for meg å få fram. Det er sjelden at programlederen vinner... Ja, skikkelig dritsjeldent. Jeg tror ikke det var det partisk, for jeg hadde jo overtaket her. Du hadde det, men det var mindfuck. Men hele, kanskje han inkubusen bare, at du trodde at du vant? Altså at han mindfucket deg? Ja. Det var andreplass da. Ja, andreplass. Jeg vant over deg. Ja, det gjorde du. Ja. Vi slåss aldri. Nei, men... Nei. Da tror jeg hadde tatt deg faktisk. Jeg bare ridder over den store pikken din, eller hva vel, så da. Ja. Men gutter, vi har liggende noe på bord her også. Ånda, faktisk. Ja. Så nå skal vi over til ukens produkttest. Vi har produkttesten på bordet her. Skal jeg hente min? Veldig bra, Morten. Hva har vi her, Morten? Ja, det spørs hva du har. Det er to forskjellige ting. Det er en taper, og så er det en tå, ja. Ok. Og det er egentlig pre- og aftershave-krem. Pre- og post. Ja, pre- og post, ja. Hvorfor har vi det? Nei, det er jo altså, barbershop.no. Det er jo ikke bare til oss skjeggemenn, det er også til dem som barberer seg og barberer barter. Og du barberer jo litt linjer og hode kanskje også, ikke sant? Hode. Perfekt på hodet. Ja, nå har ikke jeg prøvd den her på... Jeg har ikke hår på hodet, ja. Men jeg tror jeg skal lage... Oi! Jeg tror jeg skal slenge en film om det også. Hold han her nede. Men den her er jo... den som er post, den er jo... Jeg mener den... jeg må lukke på den først. Ja, den som er før shave. Den som heter taper. Ja. Og det her det er jo fra Edge-merket. Ja. Den er kjølende. Ja. Og jeg lurer på pung.
Og pung, ja. Hvordan, det lukter veldig mint av den her. Ja, vil jeg lure på, hvordan blir den på pung? Det tror jeg iser. Kan bare, det kan du jo kanskje se på videoen da vi legger ut ja, YouTube. Altså, når jeg lager denne videoen, så skal jeg barbere pung. Mm. Oi. Ja. Bare for å teste. Og jeg skal også ta den på hodet. Hvilket hode da? Det store. Det store, ja. Hvilket hode er det? Ja, det er som over vann. Over vann, ja. Da er vi med. Over øya. Så, ok, hode, kinn og pung da. Hode, ja. Skulder, kne, åt da. Nye, to. Ja. Kan jeg bare si at den som heter tå, den som er post-shave, ja. Den lukter som når jeg var liten, så hadde jeg dillet på Turtles. Altså tegneserien Turtles. Teenage, og da er det jo det slime, han der grønne fyren. Jeg hadde et sånt slim som liksom skulle være han. Det lukter, ja. Som, det lukter som det. Mm. Ja, for der har vi den, den tå, den var ikke så kjempegod lukt på, men... Nei, det lukte litt sånn... Ja, Taperen. Ja. Den var en mint lukte der. Mm. Deilig. Ja. Men jeg fikk barndoms, ja. Fikk barndomsminner av den tå, den post... Nei, post-shaven. Når du repair har sagt det der, så må jeg faen meg... For jeg har den der jeg også. Du, kanskje den ikke er så sterk, da? Oi, jo! Det er barndomsminner! Ja! Så gammel slim. Ikke sånn slim som man lager hjemme lenger selv nå, men sånn, ja, sånn industriell. Fantasia, endelig kan du smøre barndomsminner på ballene. Jeg skal bare gå opp. Ja, men, tenk dere å bruke, altså nå, det her er ikke for ballene, det må vi bare si. Oi. Men vi kommer til å prøve det, og ja. Etterpå da så skal jeg prøve den der ballapulveren utenpå den her igjen. Oi, oi, oi. Ja. Men hvor får man kjøpt dette her, Morten? Barbershop.no. Og hvis du bruker... skjeggpodd, ja. Så får du 10%. Ja, veldig bra. På ja. Hele butikken. Jeg har hatt så altså, mange venner som har sendt meg bilder av at de har ting i handelkurva, og så spør de meg, hva var den koden deres? Så det er bare å spørre oss hvis du ikke husker koden. Ja, eller hør på skjeggpodd. Hør på den jævla episoden da, så får du koden. Ja. Er det det du svarer da, ja. Ned? Nei, jeg pleier å si skjeggpodd, og så et blunketegn. Ja, vel. Det er lurt det også. Og så skriver jeg tenk på meg neste gang du gjør noe. Neste gang du... Harballa. Og så må vi jo si, altså vi lager tester som vi legger ut på YouTube, på Skjeggmenn podcast YouTube-kanalen vår, og den må folk abonnere på. For det er ikke bare testvideoer som kommer ut. Nei. Det er episoder, det er små klipp, det er litt morsomme ting. Selv oss inn, Morten. Ja. Kom igjen. Er det der du har lagt ut alle de nakenfilmene da? Ja da, men den ene balla-filmen, der hadde jeg noen nakenhet, men det ble borte. Nei, det ble svart, og så hadde jeg slettet de filmene. Så jeg fikk ikke redigert den på nytt, så jeg måtte bare fjerne det. Det var kjedelig, ass. Jeg var litt usikker på om jeg skulle legge det ut, da, fordi det var ganske drøy. Så den jeg har lagt ut nå, den er ikke med nakenhet. Det var synd. Dere innklipper nakenhet. Hvis dere er litt kjappere ute og abonnerer på YouTube, så ser dere når vi legger ut filmer, og ser på dem med en gang, tilfellet nakenhet, og de blir fjernet. Ja, det er lurt. Ja, det er veldig lurt. Skal vi selv om dere kanskje ikke føler det, så har vi en ganske lang episode nå. Så jeg føler at vi må bare, nå tar vi ukens historie fra virkeligheten, og så skjeggrådet, og så er det avslutt i dag. Ok. Så da tar jeg ukens historie. Historier ifra virkeligheten. Skal vi ikke prate under den der jingle? Ja, men jeg fjerner lyden uansett, så da kommer det bare med. Det var dumt. Ja. Vi snakket om bedriftshemmeligheter. Ja. Ukens solskinshistorie kommer fra, vi kaller den Pusser. Hei Pusser. Hei Pusser. Han får jo da selvfølgelig, han får shaving-greiene i dag da. Ja. Ja, ikke i dag, men nei. Etter episoden er lagt ut, og ja. Når Barbershop får skippet det til han. Yes. Så send inn solskinshistorie fra Skjeggmennklubben, så kan du vinne kule ting fra Barbershop.no. Oi, det trenger ikke være bare fra Skjeggmennklubben. Som lytter kan du sende inn en solskinshistorie. Ja. Har du opplevd en...
en god gjerning, en, ja, etterregnet. Altså, du kan være en dame da, som har opplevd noe som kjempegøy med Skjeggmennklubben. Ja. Så kan du sende inn din historie. Ja. Så det bare en solskinshistorie i forbindelse med Skjeggmennklubben. Veldig bra. Veldig, veldig bra. Puse skriver, måtte bytte jullager på bilen og komme I kontakt med en skjeggmann ikke så langt unna meg. Bestilte jullager og alt var fryd og gammen, men viser seg først at jeg hadde sendt feil jullager, så da hiver denne skjeggmannen seg på telefonen og får skaffet nytt. Så når vi godt I gang med å skru, viser det seg at det må bytte stiv aksel og foringer. Stikk aksel. Ja, jeg vet ikke, dette det la, meg, la meg lese. Nok en gang skaffer denne skjeggmannen dette, men bilen min måtte stå igjen der I cirka en uke mens vi ventet på deler, noe som jeg ville blitt et megaproblem for meg da jeg bruker bilen I jobb og får jentungen til og fra skolen. Så da tar denne skjeggmannen til igjen og låner med bilen sin denne uken som bilen min må stå igjen hos han. Men det skjeggvarmende til de grader. Hadde ikke jeg eneste kron igjen når dette skjedde, så han la ut for alt og jeg betalte over langen. Denne skjeggmannen jeg vet ikke om jeg skal si jo, okay. Elias Pung det ikke dull en fantastisk og godhjertet mann som nå igjen har hjulpet meg med bilen da bærer han en knakk for meg all kredde han hjerte emoji dette bare en av mange historier jeg har fra klubben veldig bra, det jo klappeverdig veldig bra Skulle ønske at vi kunne gi noe til Elias også. Det kan vi ikke I denne omgangen her. Men hvis Elias sender inn en solskinshistorie, så får han også varer fra barbershop.no. Han kan jo sende inn samme, bare andre veien. Det kan han. Ja. Nei, og dette viser jo bare litt fra Skjeggklubben hvor mye... visse folk stoler på hverandre og at ting går I orden og her igjen det vel karma også ute og går for Elias som meg I starten av episoden Very good. Da det dagens skjeggråd, vi har fått spørsmål så jeg skal ikke bli forbanna I dag nå må jeg bare finne knappen og her sånn så må vi være stille Skjeggrådet! Velkommen til dagens skjeggråd. I dag består skjeggrådet av meg, Daniel. Morten, ja. Ove. Martin. Very good. Ikke noe anonymer I dag. Veldig bra. Jeg har spørsmålet her, men hvis noen flere har lyst til å lese, så hadde det vært kjempevint. Ok. Skjeggrådet. Kjære skjeggrådet, hva ser dere hver enkelt av dere på den største plusset og det største minuset med at landet har åpnet igjen etter korona? Kjære skjeggråde, hjelp meg. Hilsen Rumpelstump. Rumpelstump? Hei, Rumpel. Ikke det står I arket mitt der? Nei, jeg husker ikke hva... Honky-tonky. Honky-tonky. Ja. Hei, honky. Rumpelstump den andre, det. Ja. Munnbind, ok. det var det korte svaret. Ja. Ok. Hva positivt, sa du? Munnbind? Slipp å bruke munnbind. Slipp å bruke munnbind. Negativt? Ja, kø til jobb hver dag. Kø til jobb. Ja, det helt sjukt. Helt jævlig. 2 timer til Oslo. Fra Sande. Mm. Vakre. Sånne. Vakre solkysten. Mm. Ove? Altså, jeg har jo egentlig ikke merket stengning og sånn her. Men jeg har jo reist veldig mye I... under korona, ja. I forhold til før korona. Ja. Så, men det det der, du slipper å se på at, ah, faen, må jeg ha på det munnbindet nå igjen? Må jeg gjøre sånn? Men så har du også det der, faen, det folk overalt. Ja. Det folk, uansett hvor du skal hen. Fuckings alt, ja. Ja. Så, men sånn som I går når vi gikk I Oslo, mm. slipp å få gå med det munnbindet ute der, eller inn, og mm. du kan gå på en restaurant og sette og spise. Mhm. Og drikke. Og drikke. Ja. Og den øl I går, mm. det var en av de beste på veldig, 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 veldig lang tid. Du slapp å bestille via app for å få den øl på bordet. Ja. Mm. Og vi kunne sett
åtte mann, nei, sju mann rundt et bord. Ja. Uten at vi var delt opp I to fucking kohorter. Ja, veldig bra. Morten? Ja, det største plusset, det som Martin sier, det slipper å bruke munnbind hele tiden. Også, eller det ikke det største, og det at den kan se liksom foreldre sine, for de begynner å bli gamle, så jeg tørte ikke å møte dem hele tiden. Ah, ja. For de kan jo bli syke. Ja. Og familie og sånn. Så det nok, og kø, at ja. Det veldig lite trafikk på veien. Og at faen, største plusset med korona, eller Nei. At landet åpnet en. Ja, landet åpnet en. Lite kø, Nei, det jo, omvendt, mye kø. Ja, det, men det, det som bra med at landet har åpnet igjen. Ja. Du slipper å bruke munnbind, du kan besøke familien når du vil. Sitt I kø, ja, for du det, må gjøre dem. Vi tar det negative. Nei. Morten, Det største minuset... Skal du... Det største minuset at det masse kø. Mm. Og det mindre hjemmekontor. Ja, ok. Det mer jobb. Mm. Og jeg kom jo på det å lage munnbind for skjeggete menn. Ja. Og det selger jo ingenting nå. Nei. Og det et minus, ja. Egentlig da. Sånn, men det skal ikke tas med I koronaberegningen, for det veldig bra at korona ikke finnes lenger. Ja. Det finnes lenger. Det finnes jo. Ja, men hvis korona åpner igjen, så har jeg en hel haug med munnbind for menn med skjegg, I hvert fall, på skjeggmennshop. Største plusset på at landet åpner igjen, det at vi kan samles igjen, sånn som vi sier her, og ja, vi kan ha skjeggtreff uten å tenke på noen kohorter og sånne ting. Det synes jeg veldig positivt. Største minuset at folk har glemt at... Ja, vi har vaksine, men viruset der enda. Ja. Og når landet åpnet den lørdagen klokka fire, sendte jeg en ironisk melding på Facebook. De folkene som må ut på byen I dag og klemme og ha det gøy, det de samme som kjøpte de dassrullene når Norge stengte? Ja, ikke sant. Nei, jeg så forbannet på at folk... Ja, vi skal ha respekt for korona, men ja, landet åpnet, men hei, hei. Altså, chill. Ja, chill. Se på hvordan det var I... Trondheim var det da de besvimt I ja. Kø fordi at faen, folk ikke vant til å drekke folk ikke vant til å være ute blant andre folk ja. Bare hallo ja. Går han opp for seg ja. Mm. Og dere så når vi skulle finne mat nå da I går ja, fy faen, altså det kø overalt det kjipt med nå jo vi I der møkkabyen da så det ikke så rart det ja. Det for mye folk der så det et minus med at det åpnet det alt for mye folk og det var veldig godt når det var korona, at det var, ting var rolig, ja. Livet gikk ikke så fort, det bare var mer avslapping og liksom sånn. Ja. Jeg liker å ha det litt sånn koronastyle, der du må ikke være borte I alle sammen, og du trenger ikke ha folk helt inn på deg. Mm. Ja. Litt skritt. Men igjen så kjente vi hvor godt det var å kunne sitte ja. Ved siden av hverandre og spise I går da. Så, det var ordentlig ålrett, men ikke. Det forskjell, tenker jeg. Ja. De du liker å ha rundt deg og sette til meg og skal prate med, men alle de her som skal gå I kø, og så skal de, da skal faen meg stå inn I deg. Ja. Mm. Jeg har mest lyst til å se på albuen min der. Bare, ja. Ja. Men du kan jo ikke gjøre det. Nei. Men det bra du har åpnet en. Det bra at det under kontroll, ja. For det kunne gått verre. Ja. Kunne vært flere dødsfall enn det var. Neste spørsmål. Hvem vil lese det? Jeg kan lese. Du leser det. Hei, kjære skjeggråde. Var det noen spesiell grunn for at dere begynte å spare til skjegg og bart? Hilsen. Ja, det faktisk samme som har sendt inn det også. Så da tar vi det med. Hilsen honke tonke. Veldig bra. Daniel. Det var rett og slett latskap at jeg begynte å spare sånn første gangen, og så synes jeg det var kult det var ikke så mange som hadde det akkurat når jeg begynte da tenker spare. Vi fullskjegg, altså helskjegg ikke ja. Den der ja, den som vi ikke alle hadde ja. Men
latskap. Ja, jeg synes det var kjedelig å barbere seg så ofte og holde på med de kantene. For jeg hadde jo enten sånn flipperskjegg eller den linja som vi har snakket om. Men en dag så bare fant jeg ut at nei, nå har jeg lyst til å legge ned barberhøveren. Så bare lot det gro, og så ble det jo pent. Det var, akkurat da var det ikke så mange som hadde, da hadde det ikke begynt. Den der, jeg føler vi i en liten epoke nå med skjegg. Jeg ser veldig mange skjeggmenn der ute nå. Som, og har dere skjegg, bli medlem i skjeggmennklubben. Så svaret mitt er rett og slett... latskap? Ja, latskap. Orka ikke. Ove? Altså, jeg har jo alltid hatt skjegg, men som du. Nei, du hadde jo den stripa, det her snakket vi om. Men det er jo... Men det er ikke... Kanskje latskap i starten. Men når du begynner å komme litt ut i det, så ser du jo at du bruker lengre tid på badet for å stelle skjegget enn du ville gjort med å ta den barberingen i dusjen. Ja. Ja, men det er mye morsommere, for det, ja, ja. Den der barberingen, det tar liksom... sånn dårlig tid da, ja. Altså må, ja. Ja, men ja, jeg, altså også, latskap på deg også? Nei, ikke direkte latskap, men jeg synes jeg selv ser bedre ut med skjegg. Jeg liker å sette og tenke i skjegget, nevle i skjegget og bare, ja. Faen skal jeg gjøre noe. Ja. Martin? Det var nok helt når man skulle gå for lengre skjegg enn sånn som vi allerede snakket om, så har jeg dessverre akkurat samme svar som alle andre. De gikk for langt en gang, holdt jeg på å si, og så tenkte jeg, kanskje vi bare skal dundre på og se hvor langt det blir. Og så fikk du det så kort så i dag. Ja, ja. Ja, kort med modifikasjoner i sannheten her da. Ja, ja. Det er jo langt også, ja. Kan se bildene. Du klept ganske mye av det i går. Det gjorde jeg. Nå er det jakketid. Skal jeg meg da? Ja. Ja. Det var veddemål med en på jobb. Oi! Ja. For han var så høy på pæra og sånn. High on the pear. Og skjegg og sånn. Han hadde jo litt, han var liksom biker da, med litt hår og sånn. Så han sa at du tør sikkert ikke å spare skjegg uten å barbere i et halvt år. Jo da, det kan vi vedde om, sa jeg. Så da hadde vi veddemål. Taperen måtte kjøpe kasseøl da. Men, og begge klarte det. Så vi gikk et halvt år uten å, det var no shave da. Og det så jævlig ut. Men, og så, når vi var ferdige, så barberte jeg meg alt skjegget. Og da, jeg angret som en hund, altså. Jeg bare, fy faen, jeg skal aldri mer glattbarbere meg. Og etter det, så har jeg hatt full skjegg. Så veddemål, 6 måneder, barberte jeg meg alt. Og da, det var starten på full skjegg. Dette her er jo en kult. Nydelig avslutning. Vi har holdt på i... Ha det bra! Ja, vi er nesten der. Ja, det var artig der. Har fått slag. Ja, jeg har fått slag, for nå husker jeg ikke... Løft begge hendene over hodet. Begge hendene over hodet? Ja, oi. Oi, strike! Nei, det er ikke strike. Nei, det er ikke lyd. Det er ikke den. Ja, det går bra. Ja, det går bra. Ok, ha det bra etter, da. Nei, ja, men jeg leiter etter utroen. Jeg finner ikke utroen nå. Der, nå fant jeg den. Okay, er du klare? Ja. 3, 2, 1. Ja. Ha det bra. Nei! Hvor er den? Avlid av det, sånn. Ha det bra. Nei, du må vente. Gurumalla. Der, sånn. Tilbake i banken her. Ha det bra.